med min begrensa kunskap om amerikansk historie sånn, så tenker jeg sånn, Federal Reserve, ja, det ble jo kanskje etablert sånn omtrent rundt med grunnloven eller et eller annet. Altså, det noe som alltid har vært der samtidig med etableringen av USA og hele pakka, men det jo overhovedet ikke tilfelle, og skapelsen av Federal Reserve jo også produkt av masse lobbyvirksomhet og milliardærer og finanselite og politikk og dragkampe frem og tilbake, så superinteressant. Dette her jo da du skriver her faktisk altså at noe morsomt med når de skulle lage denne grunnloven, den amerikanske grunnloven, så var det flere av delegatene der som hadde en mening om at inflasjon, hva du skriver igjen, inflasjon var direkte farlig, eller burde være... Ja, du har det her, de som satt seg ned og skulle lage den amerikanske grunnloven, da. De møttes i 1787. Ja. Og ifølge en forfatter som heter James Turk, så var det flere av dem som mente at inflasjon, det er en forbrytelse mot menneskeheten. Ja, det er røffe ordlag. Ja, det, du får ikke sagt det mer tydelig enn det. Og da tror jeg at det har å gjøre med det at altså, frem til da så var jo amerikanerne underlagt Storbritannia. Og Storbritannia hadde Bank of England, så de regulerte jo på en måte pengepolitikken. Og Bank of England, jeg har forstått, var ganske egentlig forhatt iblant de ekte amerikanerne, da, de som var imot at de skulle være underlagt engelske kroner. Mm. Men USA var jo et sånn, altså det var et sammensurium av folk fra alle mulige, spesielt europeiske land, og de har jo sett hvor mye kriger for eksempel som har blitt utkjempet på grunn av kongene sin mulighet til å også bare skaffe seg inntekter gjennom inflasjon. Så det er ikke noe tvil om at det er på den bakgrunnen og litt sånn, det er jo opplysningstida på en måte, ikke sant? Det må vi bare vekke fra, vi skal ikke ha det i vårt nye land. Litt som i Nederland på 1500-tallet, når det var revolusjon der i 1566. Mm. Vi skal bli kvitt det her. Mm. Beiste av en politikk. Så det tar jo litt tid før man får da Federal Reserve på plass, og da er det mye en langvarig sånn kamp frem og tilbake politisk, eliter, om... Og jeg vet ikke, da var det masse private banker og et sånt fritt marked før den tid? Det var jo, de kalte det free banking da. Så du har etablert banker lokalt i kommunen, i delstaten, og de konkurrerte med hverandre, og de falt for den samme fristelsen dem også, som de store nasjonale bankene har gjort i Europa, med at de utstedt mer sedler enn de har reserver for, altså det vi kalt fractional reserve banking. Yes. Og så ble det en bankrun, altså folk kom og skulle ha gullet eller sølvet sitt, ikke sant? Og så stengte de dørene, og før folk fikk ikke det tilbake, og så gikk bankene konkurs, og så gikk folk konkurs. Men det som er viktig å ha med seg i forhold til det med free banking, da, at ringvirkningene ble ikke så stor. Og det at du har fri konkurranse da, mellom bankene, det gjorde jo av det at på en måte, det var jo, man konkurrerte jo om å ha tillit, ikke sant? Mm. Så du har ikke samme insentivene som man hadde når man koblet bankvirksomhet opp mot politikk gjennom sentralbanker og en organisert fractional reserve banking. Altså, bare se for meg en sånn free banking, at det er mange private banker og initiativer, så hvis en da faller ut, eller går dunken, så går ikke det ut over resten av systemet. At det er et veldig robust system sånn sett, da, at i kontras, nå virker det som at alt... Faller en, så faller alle, finanskrisen, altså det er ingen som er beskyttet da. Ja, veldig godt spørsmål, og du kan si det sånn at når du har mange små banker og en går for litt, så er noen få som mister pengene sine, og så er kanskje blir jeg trøbbel i forhold til noen avtaler som er inngått, det er noen som ikke kan gjøre opp for seg, og så får du jo noen ringvirkninger, men de blir mye, mye mindre. Mm. Det som...
de som snakker varmt om fiat-pengesystemet som vi har i dag, da, som vi var inne på, er et zero reserve banking-system per i dag. De sier at ja, men vi har jo sentralbanken, og de kan sørge for å skape stabilitet med at de kan gi bankene lån og ja, skyte inn pengene i bankene, så de overlever da. Ja. Det de gjør da er jo bare å pisse i samfunnets bukser for å la det holde seg varmt da, med å løse det med å vanne ut pengeverdien. Og det er det du og jeg som må betale prisen for. Yes, og det gjør også da en visshet og en trygghet til bankene at de kan styre på og ta enorme store risker, for de vet at risiko, altså konsekvensen at de går dunken er at det kan bli for stor kostnad for hele banksystemet og samfunnet, at man vet at man blir beskyttet hvis man tar for høye risker og det overspiller, så har du den forsikringen at sentralbanken kommer sannsynligvis til å komme det. Ja, og det mange mekanismer der som staten kan bruke. Man trenger ikke å bruke bare Norges bank. Man har andre ting også som man kan gjøre. Mm. Man begynner også rett og slett ja, sette i gang masse offentlige veiutbyggingsprosjekter og sånt noe, og få hjulene i gang igjen, ikke sant? Sånn at når det er nesten krise, så kan man avverge det med å begynne å bare pøse offentlige midler ut i samfunnet. Ja. Ok, vi tar tilbake til The Federal Reserve. Det foregikk et hemmelig møte, jeg vet ikke om jeg hopper for langt fram, vi får bare si fra det står noe mer før 1910, på Jekyll Island, hvor free banking opphørte, og det var sånn et møte med mektige mennesker, som vi har hørt om, Rockefeller, innflytelsesrike eliter og politikere, som da får på plass de, og blir enige om en modell og struktur for en sentralbank. Ja, det er helt riktig oppsummert, og det var jo spesielt Rockefeller da, som har blitt styrtrik på olje, og JP Morgan, som var en gammel bankfamilie. Mm. De var to av de store drivkreftene. Da. De ville sentralisere bankvirksomheten og gjøre den enda mer lønnsom. Så det er skrevet bok om det som skjedde på Jekyll Island. Den heter The Creature from Jekyll Island. Jeg har ikke selv lest den. For den som vil fordype seg i det her, og også se hvordan en reell konspirasjon utspiller seg, så er det en bok som mange anbefaler i hvert fall. Akkurat. Så det de ble enige om, da, at de skulle avskaffe free banking, få på plass en sentralbank, den første i USA, og den ble opprettet i 1914. Hva var de store oppsidene for eksempel Rockefeller, JP Morgan og de andre store mektige milliardærene som var? Det bruker å bli sagt om Federal Reserve, da, at den er hverken federal eller har noe tilstrekkelig, i hvert fall reserves. Så Federal Reserve er eid av private banker. Det er en stor del av de største bankene i USA som eier Federal Reserve. I Norge så er jo Norges bank eid av staten. Mm. Og det de fikk muligheten til å også gjøre da gjennom den sentralbanken, det var jo også å sette styringsrenta for de andre bankene, og da fungerer det på den måten at bankene opererer som i et kartell. De er enige om hvor mye utlånet våre skal være. De er enige om prisen på penger, altså renta. Mm-hmm. Og det blir koordinert gjennom sentralbanken. Og da kan de ekspandere pengemengden jevnt og kontrollert over tid. Og alle har det sånn glade dager, ikke sant? Og tjener penger. De får inntekter i form av at kundene betaler lånerenta til dem. Og de driver også å låne penger til hverandre og begynner å drive med det som kalles investeringsbankvirksomhet, investment banking. Mm. De kjøper verdipapirer og ja, utsteder og kjøper og selger obligasjoner og sånt noe. Så det gir enorme vekstmuligheter da, for bankene. Sterke insentiver de har, kan du si, til å få på plass noe sånt noe.
Et lite hopp da til, kanskje bare nevne da, at USA innførte gullstandard i 1879, og så ble den da opphevet i tilløpet, eller rett før Første verdenskrig, eller det det bryter ut, og så litt usikker på hvor, hvor vi skal... Hensiktsmessig begynner, vil du snakke om på en måte, etableringen av guldstandarden, eller skal vi gå rett på Første verdenskrig og det som skjer da? Du kan se det sånn at før stort sett hele verden etablert guldstandarden, så var det nesten litt sånn internasjonalt sett free banking. Man gjorde det på litt på sin måte i hvert sitt land, hvordan man ønsket å ha det, om man ville ha en guld- eller en sølvstandard, eller noe, en blanding av det, eller sånn fractional reserve banking. Det var litt forskjellig rundt omkring i landet. Og det som kom på plass i, på 1870-tallet, når alle valgte å gå for en gullstandard, var at det ble også mye lettere for bankene og nasjonene å koordinere internasjonalt sin pengepolitikk. Så da var jo altså man alle var på en gullstandard i prinsippet, så var det da mye enklere for alle å endre den politikken da. Det var det som skjedde i 1914 også da. Ja. Så man fikk en mye større grad av samordning, antageligvis samvirke mellom bankene på den tida. Jeg snakket om det med internasjonal handel, og det ville jo også forutsette at det var stor grad av samvirke mellom bankene som var mellommenn med hverandre da, når du skulle sørge for å få flyt i pengesystemet og sånn. Så det er mye som henger sammen her da, men i hvert fall stor grad av internasjonal koordinering. Alle gjorde det samme. Og så kommer du til 1914, og da bryter Første verdenskrig ut i Europa med Tyskland da, som invaderer. Tsjekkoslovakia var de invadert, ja. Nei, det var andre verdenskrig da. Det var andre verdenskrig, nei, sorry. Ja. Hvor de gikk hen da, var det imot, her er jo sånn barnelærdom, ikke det? Første verdenskrig, altså det var jo drapet på Franz Ferdinand, hvor de da, det er utrolig spennende, det er noe mest fantastiske jeg har hørt på noen gang, er Dan Carlin, når han snakker om hardcore history og begynner på Første verdenskrig for å forklare andre verdenskrig. Han bruker omtrent 10 timer på å komme til andre verdenskrig, og hvordan denne kruttene av et Europakart så ut i det Franz Ferdinand på den mest sprøe måten blir drept av disse anarkister. Ja, studentene som som og han Franz Ferdinand liksom ble frarådet å reise dit i Sarajevo. Og da går det et sånt kappløp at russerne er jo noe som alle landene frykter og skal involvere i en krig, og Tyskland må ta stilling til, skal de støtte Østerrike og Ungarn til å gå på angrep til på Jugoslavia, var det det? Eller var det? Ja, var ikke det. Ja. Og Serbia og... Ja. Nei, jeg husker ikke så godt, men det var England i hvert fall som satt og filet litt på hvem skal vi støtte noen her. Så det var mye politikk der. Det var veldig spennende, den forhistorien der. Men jeg klarer ikke å huske hvor Tyskland gikk inn først. Det var i Frankrike, eller hvor de gikk. Ja, nei, det husker ikke jeg litt. Dette er sånn som man burde kunne på rads. Ja, egentlig. Det er utrolig spennende det der. Det tidsaspektet også med de dagene og ukene og månedene og den anspekten. Hva gjør tyskerne? Ser seg til vest og ser seg til øst, og skal de ta sjanse på at russerne ikke involverer seg? Skal de ta sjanse på at engelskmenn ikke involverer seg? Skal de overholde disse forpliktelsene til sine allierte? Og det er sånn utrolig spennende. Det kan jeg anbefale på det varmeste. Hardcore History 1, 2 og 3 i hvert fall, med Dan Carlin. Jeg tror du må betale en dollar eller to for å høre på det, men det er vel verdt det. Så da får du en bedre oppsummering av utløp, altså starten på Første verdenskrig enn du fikk her nå. På side bilt. Ja. Ja, det vil bli forventninger nå til meg om at det her med den biten der med jeg lærer meg. Takk for tipset, det skal jeg absolutt se på. Det som skjedde var jo at de landene som var involvert direkte i krigen, de bestemte seg da for å
oppheve guldstandarden. Og der må vi bare ta en liten pause. Altså, ja. Økonomer snakker også ofte om at man opphever guldstandarden. Og da høres det ut som at man, ja, det veldig sånn ryddig ordentlig, ikke sant? Nå går vi vekk fra den ene tingen til den andre tingen, det er en ny politikk her. Ja. I realiteten så er det at landene går fra sitt løfte om at bankene, og da sentralbanken er jo involvert i dette her, skal betale ut i gull det pengene som du har krav på når du sitter med sedler. Ikke sant? Så det er jo et, kallet et underslag av det som du har i banken. Og jeg kaller, normalt så vil jeg kalle et bedrageri, for normalt så har de da holdt på å øke pengemengden i forkant, og så ser de, nå opphever vi guldstandarden. Det er et bedrageri. Det er jo som en offentlig erkjennelse av noe de selv visste kom til å skje på et eller annet tidspunkt, men så lager man til en slags happening, at det er sånn som du sier da, en beslutning at nå opphever vi, eller altså nå er det en oppheving av guldstandarden, som er mer eller mindre bare en offentlig erkjennelse at okay, vi har sviktet hele det, den guldstandarden og alt det handler om da. Det er et bedrageri, et løftebrudd. Ja. Det er kriminelt, det er bare da at staten går alltid fri. Sånn er det enkelt og greit. Mm. Så na, ja, det 1914, de involverte statene, de opphever guldstandarden, enkelt og greit. Og jaggu meg, det gjør også Norge og de fleste andre landene, selv om vi ikke blir trekt inn i krigen. Ja. Så hva er det som skjer i Norge? Jo, det er glade dager i bankene, og staten er superhappy, for nå er det bare å slippe løs eller fyre opp seddelpressa. Så i løpet av noen få år da, under krigen, så tredobler man pengemengden. Altså man gjør det som Harald Hardråde måtte bruke 16 år på. Det gjør de bare i løpet av sånn 3-4 år eller noe sånt. Noe. Ja, ja. Og priserne ble tredoblet. Altså det generelle prisnivået gikk opp, gikk tre ganger det også. Mm. Full krise i landet. Hvordan det skulle være smart å gjøre det, hvis det var mulig at man kunne bli trekt inn i krigen, det vet ikke jeg. Men det var i hvert fall en helt vanvittig beslutning. Mm. Så i hvert fall da fikk en jo på nytt igjen smaken på inflasjonspolitikken. Staten kunne begynne å vokse, både i Norge og andre land. Så igjen ser du denne sammenhengen mellom inflasjon som politikk og krig. Men da, altså når Første verdenskrig da bryter ut, da er det skjer det simultant med opphevingen av guldstandarden? Ja. Ja, ok. Så da bryter det ut panikk, bankruns og hele pakka, alt kollapser igjen. Alle sentralbankene i hele Europa, bare 40 år etter Stockholm Bank og sentralbanken i Stockholm og hele pakka. Mhm. 40 rett på. Det er jo de samme menneskene er jo nesten i livet til å oppleve det, nok en gang. Mm. Så det, ja, det er egentlig en viktig takeaway fra hele denne inflasjonspodcasten her, er jo det du nettopp sa her, denne setningen krig og inflasjon hører sammen. Mm. Det er en setning man burde bare merke seg i og notere ned et sted. Kanskje man kan ha det ved sånne der motiverende sitater man henger opp på veggen og sånt, sånn der lev vel, sånn type, med noen flotte skyer og litt løkkeskrift og sånt, sånn som er veldig populært i noen litt sterile hjem, så er det sånn, kanskje man skulle hengt opp krig og inflasjon hører sammen. Krig, inflasjon. Henger opp over kjøkken, bord eller et eller annet sånt. jeg har tenkt litt på, jeg har hatt en liten drøm om det, at jeg skulle se når ungdommer begynner å lage graffiti, ikke der det står det, men at det står pengefrihet. Mm.